Hei, hei, og god morgen alle sammen. Da starter vi i dag fra Hafjell alpinanlegg og skal sykle mot Lillehammer. Turen i dag går ikke samme vei som sist gang når vi kommer til Lillehammer. Da sykler vi oppover bakkene, som vi har gjort de 2 siste sykkelturene. I dagens sykkeltur blir å gå rett igjennom Lillehammer og sykle videre sørover. Hvor langt det blir i dag, det vet jeg dessverre ikke, men vi skal i alle fall ha en fin sykkeltur. I dag har jeg prøvd noe nytt igjen. Jeg har satt en sokk på mikrofonen for å se om det da blir bedre lyd. For de forrige videoene har jeg oppdaget at det har vært veldig dårlig lydgjengivelse. Så derfor prøver vi på noe nytt denne gangen også, å sette en sokk over mikrofonen for å se om litt av vindstøyet forsvinner. Det er ca. 16 grader i dag. Det er nesten ikke en eneste sky på himmelen, og jeg tror at det her kan bli en fantastisk sykkeltur. Til dere seere som har begynt å abonnere og følge med på videoene, så blir jeg veldig takknemlig hvis dere begynner også å kommentere på filmene. Det hadde vært veldig fint. Da blir det litt stilt ifra fra meg nå, og så kommer jeg tilbake med mer informasjon etter hvert om en liten stund og prate litt til skit og ikke, så dere ikke blir lei av snakkinga mi. Kommer snart tilbake igjen med mer snakk om turen jeg blir å sykle.
går nå fremover med veiprosjektet. Ja, det er jo... Jeg synes de er raske å jobbe. Her borte ser det ut som det er 2 stykker som har tatt seg en liten pause med. Ja, da kan vi prate videre. Jeg er ikke så glad i å prate når at andre står og ser opp med veikanten på meg. Jeg får litt sperret der med å prate. Det er litt rart det der, men normalt er jeg jo ikke en genert type, så. Men når jeg ser noen som står opp med veikanten, så kvier jeg meg til å snakke. Som dere ser, så er det full drift her i dag. Og det er jo kjempebra. Som jeg sa i sted, at jeg synes at de er raske å bygge vei. Litt fascinerende å stå og se på. Men det er også litt dumt at de ødelegger så mye fin natur. Ja. Nei, da tar vi og sykler videre. Da får vi opp litt fart, altså. Det er utrolig godt å være ute og sykle. Nå gjør jeg en liten test for å høre hvor mye vindstøy det blir i mikrofonen. Nå begynner vi å nærme oss en liten plass som heter Fåberg, som er en del av Lillehammer kommune. Natur og sykling. Man føler at man faktisk lever. Da skal vi ta et lite stopp og legge fra meg kamera og det går ikke fort når jeg har kamera på. Da kommer jeg snart igjen med litt snakk om veien og hvor vi er hen og hvordan det går med syklinga.
starter vi videre mot Lillehammer sentrum. Vi har akkurat kommet inn til Lillehammer og skal sykle nå gjennom sentrum, og da tenkte jeg også å kommentere litt hva som er underveis. Vi passerer nå et lite kjøpesenter som heter Rosenlund, med noen få butikker. Altså da kommer forbi på her som går på rulleski uten å bli kjørt ned. Og det gikk jo bra. Ingen skade skjedd. Jeg håper bare dere hører hva jeg prater om, for det er ganske mye motvind her bortover. Så jeg håper virkelig det at sokken over mikrofonen hjelper. Og her ble det jo trafikkark. Den bilen stopper, og da får vi over. Vi sykler nå mot gågata. Og som dere ser, så har Lillehammer gjort veldig mye bra for at det skal bli trygt å sykle. Med egne sykkelspor på begge sider av veien. Nå passerer vi en restaurert gammel BP bensinstasjon. Det er så flott at de restaurerer de gamle ting. Ikke bare fokusere på nye ting. Her er et kjempefint boligområde i Lillehammer. Det var en sin tull, så gjerne ville komme seg ut. Så passerer vi politistasjonen. Som dere ser, så begynner vi å nærme oss sentrum. Han ville nå ikke slippe meg frem her. Han trodde han hadde fortrinnsrett. Og da kommer vi til gågata i Lillehammer. Heldigvis er det ikke så mye folk her i dag, så jeg tror det skal gå helt fint å sykle gjennom.
Et fint lite sentrum det her i Lillehammer. Med de butikkene man trenger. Ja, men da får du. Og vi er jo så heldige med været i dag. Jeg synes det er så flott å kunne sykle når det er så fint vær. Vi blir nok å ta en annen vei tilbake igjen, for jeg tror ikke jeg orker å sykle flere ganger i dag gjennom denne gågata. Jo lenger ut på dagen det blir, jo mer folk blir det, og til slutt så er det ikke fremkommelig her i denne gata. Jeg synes så tydelig at det kom noe. Nei, det gjorde det ikke. Da kan vi sykle. Og da kommer vi til en kjempefin park her i Lillehammer som vi skal ta og sykle igjennom og så nedover. Selv om det stod der på skiltet at vi skal ta og sykle oppover, så velger jeg nå å ta og sykle nedover og sykle etter hovedveien til den veien jeg tenkte vi skulle sykle. Sånn, da blir det å ta meg et lite stopp her og avslutte filming av meg selv, og så kommer jeg tilbake litt senere og prate videre.
Sånn, da var vi kommet oss gjennom Lillehammer sentrum og kommet ut til Søreål. Og her tenkte jeg det at jeg skulle finne en høvelig plass og snu og starte hjemover igjen. Det ble jo et fantastisk vær. Og det er jo så godt å stoppe og se på måsene og fuglene på jorda og høre på lydene. Men da skal vi ta og snu og starte hjemover. Har jo allerede syklet 2 mil, 20 kilometer sånn cirka. Og det er jo like langt hjemover igjen, så da blir det en sykkeltur på cirka 40 kilometer, 4 mil. Og det er en sånn akkurat passelig sykkeltur på en vanlig tirsdag. Og så er det blitt så deilig nå at det er kommet sol og virker ut som sommeren er kommet. Jeg håper bare at været fortsetter slik det har vært nå de siste par dagene, for da blir det mange fine sykkelturer fremover. Vi kan jo nå prate litt om planene for i sommer. I slutten av juli har vi tenkt hele familien å kjøre nordover i Norge. Og da skal jeg ta og sykle flere plasser i Norge og vise hvordan det ser ut på forskjellige plasser nordover. Og så skal vi også en tur innom Finland og Sverige og sykle. Vi har jo campingvogn, så det blir en campingferie med å ta med og sykle. Og hvem vet, kanskje barna mine blir også med på sykkeltur til sommeren. Har det vært for en stor plan om å sykle veldig mye og få laget kjempemange forskjellige filmer. Hittil har jeg bare syklet i Lillehammer-området, men nå har jeg tenkt å utvide horisonten og begynne å sykle nordover. Og også sykle sammen ta togene til Oslo og sykle gjennom hovedstaden. Og kanskje også fære til Hamar og Gjøvik også sykle. Men vi får nå se hva. Det er jo greit å ha mange planer, men det er jo ikke sikkert det at man gjør alt. Det var et bitte lite stopp her. Så vi får fylt på med litt væske. Det er veldig lurt nå at det er såpass varmt som det er nå ute.
Da skal vi ta og fortsette på turen mot Lillehammer sentrum igjen, og tar ikke gjennom sentrum som jeg gjorde på turen hit, men jeg tenkte å sykle på nordsiden mot togstasjonen og finne litt mindre veier å sykle. Jeg synes litt fint å sykle der det er litt mindre folk, og man kan sykle litt i sitt eget tempo enn å hele tiden følge med alle de som går. Da kommer vi tilbake igjen til Søre Åne sentrum. Har akkurat passert Barneskolen og begynner å nærme oss. Vi må bare slakke litt av nå, siden det kommer noen springende. Jeg har data på bra. Det blir en plass som... Hvis det er mye folk som går her, så vurderer jeg faktisk å ta veien nedover. Nei, det er ikke så mange, det er bare ei til som går der. Hun kan vi passere i sakte fart. Forresten, hvis at du bor i Norge, eller du er i dette området i Norge, i Lillehammer-området, så er det bare å ta kontakt hvis du har lyst til å være med på en sykkeltur. E-postadressen min finner dere jo på YouTube-kanalen. Jeg må bare se hvem som ringer. Ja, det var ikke viktig. Det kan vi ta senere. Da kommer vi ned til bensinstasjonen og et par bilforretninger, blant annet Byd. Og nå passerer vi ungdomsskolen her i Søre Åne. Her er det så bredt at her går det helt fint der. Og bare fortsette på fortauet. Jeg datt litt ute, visste ikke hva jeg skulle si et lite øyeblikk, men sånn er det når man begynner å bli konsentrert, så glemmer man å snakke. Sykler vi videre mot sentrum. Og så starter den fine sykkelveien videre her. Og jeg synes det er så flott at de har gjort sånne tiltak, og man slipper å sykle ut i veibanen. Der var det mye glass på, så jeg håper inderlig det at ikke jeg punkterte. Det var noen som knuste flasker. Jeg prøvde å sykle der med minst glass. Men jeg har helt nye dekk, så tror det gikk kjempefint. Det får tida vise, ellers så blir det veldig langt å gå hjemover.
sted kom vi jo opp den veien, men nå tar vi denne veien til mot Lillehammer. Og det er fint å kunne sykle litt andre veier også, ikke bare de samme hele tiden som man er vant til å sykle på. Fint å se nye plasser, fint å se at det er folk ute og går og sykler og på sparkesykkel. Og man blir faktisk glad av det. Den bilen når vi. Håper han ser meg. Og det gjorde han. At ikke man blir påkjørt. Det hadde jo vært litt dumt. Da går turen nedover her. Og vi tenkte det at vi skulle innom togstasjonen. Jeg tenkte å snakke til vi har passert togstasjonen, og så skal det bli litt stilt ifra meg igjen. Ingen biler. Da sykler vi bare videre. Forresten, vi tar litt gjennom gågata, så jeg slipper å krysse så veldig mye frem og tilbake. Jeg håper det står unntatt sykler. Jeg glemte å lese skiltet, men vi får stoppe hvis det kommer en bil. Her skal vi litt til, vi skal bare vente til han har kommet seg av gårde. Ser dere hvor mye mer folk det har bare blitt bare på en lille stund mens jeg har vært i snudd i Søral. Sånn, da kommer vi oss forbi den. Vi skal ned neste krysset, hvis vi ikke fortsetter bortover her. Møter vi en til syklist. Så skal vi ned her til togstasjonen. Passerer vi Sport 1, som er kjempefin sportsbutikk. Jeg kjøpte forresten denne sykkelen jeg har på en Sport 1-butikk, men ikke den her, men en annen Sport 1-butikk. Og så skal vi bare videre nedover hit. Lillehammer stasjon. Her kan du både komme hit med tog, med buss, for både busstasjonen og togstasjonen er på samme plass. Tenkte vi skulle gå rett frem her og vise dere litt togene som er her.
Her var det mange som venter på toget. En sånn her tog, det skal jeg ta en dag og fære ned til Oslo og sykle litt rundt Oslo-området og vise dere litt der også. Og så har han laget så fin sykkelparkering her nede til de som pendler på arbeid med toget. At de kan sykle hit og ta toget videre. Da fortsetter vi med hjemover og tar en litt annen vei hjem nå. Tar heller og sykler litt små veier og viser dere litt andre ting. Nå når vi kommer ned bakken her og til elva, så tar jeg et lite stopp, og da blir det en liten pause fra meg igjen til vi kommer oss litt nærmere Hafjell-området. Hei, hei. Sånn. Da blir det en liten pause og kommer snart igjen og snakker videre.
kjørt forbi der. Ja. Og så er hånden der i starten. Sånn. Og hvis du er snill nå, bare stoppe 2 sekunder hånden igjen, så. Nei, det går fint. Det går fint. Det gikk akkurat. Sånn, da var jeg tilbake igjen. Godt på vei hjemover.
Det ble jo litt interessant vei tilbake der når at plutselig var stengt veien jeg skulle sykle. Og heldigvis så hun som syklet foran meg at det var en vei vi kunne sykle. Så vi måtte jo nesten bryte oss gjennom et gjerde. Men det gikk. Så slapp jeg å sykle i en lang omvei for å komme meg tilbake på hovedveien. Så ble det litt press oppover fra Striksen oppover. Og en annen syklist som tok meg igjen, jeg bare prøvde å henge på meg. Jeg var nok litt bedre trent enn det jeg er. Og saken litt ned siden vi møtte en annen syklist her. Det var jo så dårlig vei her. Det var jo bare hopp. Jeg håper veien blir snart litt bedre. Her møter vi enda en syklist. Mange som er ute og sykler i dag. Og det er jo flott at det er flere som mosjonerer. Og noen som sykler for å bli enda bedre form. Flere av de syklistene som bor her i Lillehammer-området sykler jo profesjonelt og sykler veldig mye. Og er med på enkelte sykleløp også. Jeg måtte bare se hvor mange prosent vi hadde igjen på kamera. At ikke det går fri for strøm. Det er jo litt dumt når man har endelig begynt å kommentere filmene, og så plutselig skulle man gå fri. Nå er vi tilbake igjen i Fåberg-området. Jeg syntes jeg hadde noen rett bakom meg, men det var det ikke. Hei! Du holdt på å stikke av, så jeg vet ikke om dere hørte jeg pratet med det siste. Sånn, så blir det kanskje litt bedre. Det var en utrolig dårlig vei. Her skulle man jo egentlig ha en fulldempersykkel. Det var jo bare hopp. Og så tar vi en liten snarvei her i Fåberg. Det er godt at man begynner å bli litt kjent, så slipper man å sykle ned bakken og opp bakken igjen. Derfor er det bedre bare å holde seg her oppe hele veien. Utsikt nedover mot Fåberg. Nei, da går turen videre hjemover. Og ta et lite stopp og trekke opp buksa, den begynner å gli nedover. Sånn. Ja, da fortsetter vi sakte, men sikkert mot Fjelløyer-området. Vi tar samme vei tilbake som vi kom ifra i dag, for en gangs skyld. Eller vi har vel gjort det de siste gangene. Jeg var ikke helt i form til å ta den rette bakken på andre siden.
Så er vi tilbake snart der det er veiarbeid og bygge ny Europavei 6 oppover til det er hovedveien som går fra Sør-Norge og helt opp til Kirkenes i nord. Og nå får vi 4-felts motorvei herifra og helt til Oslo. Så det blir bra den dagen når den er ferdig. Selv om jeg synes det at det går hardt utover miljøet. Men heldigvis har man nå tilrettelagt for å kunne sykle mens de jobber, at man ikke trenger å stoppe med sykkelaktiviteten. Det var godt å røyse seg litt opp og slappe litt av på skuldrene. Kommer en til bil. Veien her er egentlig stengt for all trafikk utenom anleggstrafikk og de som jobber her på anleggsområdet. Her får dere se hvor langt de egentlig er kommet med veien. Og det går fort fremover. Da skal vi komme oss et lite stykke til, før vi tar oss et nytt lite stopp. Man begynner å kjenne det i fotene etter at man har syklet over 35 kilometer hittil i dag, så 3,5 mil er tungt for denne her kroppen, men det gjør så utrolig godt etterpå når man setter seg ned og slapper av og faktisk begynner å fokusere på det man har greid å gjøre i stedet for alt det man ikke har greid å gjøre. Faktisk veldig fort på veien. Og dere som følger med alle videoene vil jo se det. At det er stor framgang fra gang til gang vi legger ut. At det er endring her hele tiden. For meg som sykler her titt og nesten ukentlig synes ikke det er så stor endring, men når man begynner å se tilbake på filmene, så ser man jo det at på ett år så har det skjedd utrolig mye. Da møter vi også en buss. Og bare se om ett år så er de kanskje mer eller mindre ferdig på det her strekket. Og de holder på å bygge ny gang- og sykkelvei på øversiden av den gamle veien. Så det blir veldig bra den dagen det blir ferdig, og veien som går i dag blir gjort tilbake igjen til vanlig natur. Siden man også så venter man på at det kommer over. Siden at man er veldig mye, jo eldre man blir, jo mer opptatt blir man av naturen. Og viktigheten med å ta vare på naturen. Og ikke bare ta og høvde, trene og tenke på seg selv. Det skal jo komme flere generasjoner etterpå. Jeg må ta et lite stopp her og sjekke om jeg har begynt å få mindre luft i bakhjulet. Nei.
Det var det ikke. Godt å ta en liten sjekk innimellom at man slipper å lure på om man har punktert eller ikke. I sommer når vi drar nordover, så skal jeg også få prøvd å sykle i Hammerfest. Der jeg har gått tidligere, og det er der min dialekt kommer ifra. Og da håper vi på at det blir godt vær og kan sykle på, i hvert fall på 2 fjellturer. Og dere vil da se endring av naturen fra plass til plass hvor man kommer, og se hvor stor forskjell det er mellom Sør-Norge og Nord-Norge når man kommer helt opp. Da skal vi bare komme oss forbi anleggsområdet, så starte på veien hjemover. Da blir det et bitte liten drikkepause her, og så går turen. Hei, vi er jo nesten tom for drikke. Har jeg mer igjen i andre flasker? Nei, da har det faktisk gått 2 liter med, nei, 1,5 liter med væske på denne turen. Da blir det lite stopp herifra, og så kommer jeg innom og kommenterer videre litt senere, når vi begynner å nærme oss Hafjell. Så følg med videre på filmen. Det er turen å nærme seg slutt for i dag også. Det har vært en helt fantastisk dag å være ute og sykle. Nå gjenstår det bare å ta siste etappe hjemover og dra hjem og slappe av. Jeg håper du har likt filmene vi har laget. Og du må gjerne like dem, og gjerne få flere venner og kollegaer til å abonnere på dem. Hei! Det var ikke lurt. Kabelen til mikrofonen datt ned mens jeg syklet, så den holdt på å trille seg rundt hjulet. Så det var jo ikke smart. Men det gikk det bra. Og det jeg skal si at gjerne lik videoene, anbefale dem til venner og kollegaer, og så at det blir flere abonnenter, og ikke minst at vi kan etter hvert lage enda flere videoer. Det er litt motiverende når man ser at det blir flere og flere abonnenter, og det er ikke helt bare å starte opp. Det har vært en fantastisk fin sykkeltur i dag, og nå skal det bli godt å komme hjem og
slappe av. Det er det beste med alle sykkelturene. Det er faktisk naturlig over, og man kan ta seg en varm, god dusj og gå og legge seg på sofaen og slappe av en times tid. Det er vel så viktig med å hvile etter trening som å trene. Kroppen trenger litt tid å komme seg etter en sånn her sykkeltur som blir på over 40 kilometer. Vi har faktisk syklet allerede 41,5 kilometer. Men det har vært en flott tur. Mye fint å se på i naturen også. Det er godt at våren er kommet, og kanskje sommeren også er kommet nå. Hvis dere har forslag eller ideer, så må dere bare ta og kommentere på filmene og komme med tips. Så skal jeg prøve å forbedre videoene mine. Nytt nå fra 2024 var jo det at jeg begynte å snakke på videoene. Den planen jeg hadde da jeg startet YouTube-kanalen var det at jeg aldri skulle snakke eller vise meg frem på filmene, men det var kanskje et lite feiltrinn. Jeg har jo innsett nå at folk vil faktisk se hvem jeg er, og ikke minst snakke litt og fortelle litt hva man holder på med. Eneste jeg må bli flinkere nå til å publisere fortere filmer, for det går litt for tregt. Akkurat per nå holder jeg inne på nå har vi jo midten av mai, og jeg holder på å publisere ut enda filmer fra juli i 2023, altså 1 års gamle filmer. Men jeg skal bli flinkere etter hvert, at jeg kommer oftere, og slette unna de dårligste filmene også, som har minst sett. Vi har en plan på det. Da var vi tilbake igjen her. Vi startet ved Hafjell alpinanlegg. Håper du likte filmen jeg har laget, og ikke minst at du kommenterer og liker dem også. Og hvis du ikke liker filmer, så er det helt ok også å trykke på ikke like. Det er ingen som blir sur for det. Så da får vi takke for i dag, og ønske dere en riktig fin dag videre. Det har vært en fantastisk fin sykkeltur i dag. Ha det bra, og på igjen. Håper dere kommer tilbake og ser videre på filmene mine. Ha det bra.